Ja, har du sett på noen av de andre, eller? Så du vet hva det her går Ja. i? Ja, jeg har sett det litt veldig spesielle spørsmål iblant, så jeg får se hvor redd du er, da. Det kommer noen her også. Jeg kan mistenke det. Ja. Men vi kjører. Så blir vi fort ferdig. Spørsmål nummer én. Pop eller rock? Det blir helt klart rock. Ok. Hva er favorittband, da? Favorittband vet jeg ikke om jeg har så mye. Jeg er veldig allsidig, men klassisk rock, klassisk musikk fra 70-80-90-tall. Bra. Nummer to. Hva husker du best fra barndommen? Oh, det er nå mest alle helger og frie dager vi med kompiser spiller landhockey og fotball. Og var vi alltid, oftest på skolegården i der vi gikk i skolen, da. Var vi et gjeng på en 10-12 stykken. Nummer tre. Hund eller katt? Hund. Nummer fire, et dilemma nå. Alltid snuble hver gang du skal ut på isen, eller alltid miste kølla når du skal sende et pass? Alltid snubler en skudd på isen, tror jeg. Jeg tror det minsker problemet ute, i hvert fall en tappa kølle. Litt klønete, kanskje, men ja, det er bedre enn å miste kølla. Få gå ut på isen i tide. Ja, jo da. Nummer fem. Hva er det verste du vet med deg selv? Det verste med meg selv det er vel kanskje at jeg overarbeider det meste, kanskje. En gang til. Jeg overarbeider en hel del i Ja, ok. ja. Ja. Og hva liker du best ved deg selv? Ja, du. Den var svår. Den er vanskeligere. Ja. Det jeg liker best med meg selv, er at jeg ofte er positiv og ser en løsning på saker i stedet for problem. Bra. Gode svar. Ja, det er bra. Instagram eller Facebook? Får du si Instagram? Det er vel det som er mest inne nå. Hva er din guilty pleasure? Ja, du. Vet jeg faktisk ikke. Ja, hva skal jeg svare på det? Det er hva du vil. Jeg stiller meg bra mot veggen i hvert fall, det gjorde jeg. Yes. Vanskelig. Er det noe potetgull eller noe ting du må gjøre? Altså, kan være alt fra å vaske huset sånn, til å sånn at det her er sånn noe. Jeg har ingen spesielt tro jeg måtte gjøre så, men Nei, men da sier vi pass. Jeg går alltid og kjenner i døren jeg går og legger meg på at låset er låst. Å ja. Ja, ok. Det er Godt. kanskje mer en rutin, men Jo. Men er det fordi at du er usikker på om du har låst, eller er det bare sånn siste sjekk? Det er vel mest både og, kanskje. Det blir mer som en rutin at jeg alltid gjør det. Sånn OCD-greie, typ. Ja, kanskje. Kanskje. Ok, spørsmål nummer ni. Du sitter fast i en heis. Hvilke to andre personer er i heisen sammen med deg? Om jeg får velge. Hvem som helst. Kan være historiske personer, det kan være kjendiser, det kan være lagkamerater, tidligere lagkamerater, barndomsvenner. Jeg skulle velge min flickvenn og skal jeg si Martin Grønberg. Ja. Bra. Og hva prater dere om? Jeg tror vi prater om en løsning, eller jeg tror vi lugner hverandre ganske bra i hvert fall. Prøver å bare få tiden til å gå. Og spørsmål nummer ti. Velg tre hockeylag du gjerne skulle spilt for. Da hadde det nå vært New York Rangers, Leksand og
Vad ska jag få med då? Colorado. Ja. Så två NHL-lag och ett svensk lag? Ja. Ja. Varför de två NHL-lagen? Jag vet inte, Rangers har väl alltid hållit på mest NHL då. Det är väl därför. Mm. Colorado är väl mer... Jag vet inte, det ska vara kul att se hur det ser ut där bort. Mm. Guilty pleasure. Ja, jag vet inte. Nej. Bra, det var 10 spørsmål. Ja. Det var inte så illa. Ja, det var lite... lite slut på idéer i huvudet. Men, jo. Men ja, sent det på... Det hör väl till. Ja, sent på dagen och tidlig på tid och bara slappa av. Ja. Tusen tack ska du ha. Ja, det var så lite. Supert, så pratas vi. Det gör vi. Ha en god kväll. Ha det. Detsamma. Hej. Tjena. Gör som jag och abonnera på Sparta TV på YouTube.